Ny video, ny mulighet. I dag handler det om syvårsprosessen. Finne syklus. For hvert syvende år så forandrer livet litt kurs da. Og som det inneholder etter syv år så skifter det tema. Og det synes vi var veldig interessant å gjøre. Ja, veldig spennende prosess. Det som også skjer i praksis jo at alle cellene i hele kroppen din i løpet av 20 år byttet ut. Så du helt ny. Absolutt alt ved deg skal være nytt. Så det henger skikkelig ihop med syklusen da. At det skjer en fornying hvert syvende år. Så jeg har tatt en prosess. Jeg tok en prosess på meg. Første gang jeg hørte det, så tenkte jeg, ja, dette må jeg jo skrive ned og se hva som er min røde tråd, og finne min, hva det jeg skal gjøre, hva min utfordring. Det jo det som gøy med det, at man finner den røde tråden, og hva man har, grunnen til at man har gjort det forrige syklusen, og neste, ja. Ja. Se liksom, hvis man kan forklare i hvert fall et eksempel da, som meg, fra du deler inn fra 1 til 7, 7 til 14, 14 til 21, 22, 28, 28 til 35. Vi har ikke kommet lenger bare. Vi har ikke kommet lenger, så det fortsetter selvfølgelig bare. I min syklus, i hver eneste syvårsperiode, så har jeg flyttet et nytt sted. Jeg har fått meg nye venner, nye kvinner, nye jobber, hver gang. Og jeg har jo skjønt at det er jo faktisk god på å starte på nytt og bli kjent med nye folk. Bygge opp nettverk. Bygge opp nettverk. Det tror jeg kan være en ny styrke. Og det, jeg har jo aldri tenkt på den måten jeg gikk gjennom de 20 årene, at jeg faktisk har flyttet i hver eneste periode. Og jeg har tenkt nye steder. Så det jo kjempe. Spennende, når jeg begynte å gå inn i den prosessen og se at ja, hva er det jeg egentlig har gjort når jeg har flyttet da? Jo, jeg har blitt nødt til å på en måte ja, kartlegge mennesker, bekjente nye folk, stole på nye mennesker, tørre å satse på nye vennskap. Det som jeg synes er så spennende er at hvis man har en hvis man tenker at alle har en livsoppgave da, man har jo sikkert mange flere, men hva det så hvis jeg da altså for deg du opplevde da først den svarte siden av det og så da blir målet ditt da å oppleve den lyse siden av det ja. For å få det behovet for det andre så må du være nede i det svarte hullet da det der man skaper det den desiren for neste utvikling ja. Eller for det motsatte. Jeg har et litt sånn bilde på det, at hvis du putter et frø i jorda hvor det helt svart, så må jo det frøet gå inn i seg selv og vite på en måte hva skjer nå. Her var det mørkt. Her vil jeg ikke være. Og da har den jo på en måte en programmering og en intensjon fra begynnelsen som gjør at, åja, nå skal jeg strekke meg oppover og se om jeg finner lys. Og det gjør den jo, det ser man, og da kommer den på andre enn den selv. Så det liksom, man skal ned i mørken for å på en måte kanskje finne den opprinnelige meningen med sin egen eksistens. Altså det å finne ut at man ikke vil være der, det er jo kjempeviktig, ja. Altså, for å finne kjærligheten da, så må man kanskje oppleve å ikke ha kjærligheten. Ja. For å skjønne hva kjærligheten er. Ja, for å lage det behovet, og da slenge ut i den der, ja, forresten, det er mitt ønske. Ja. Spennende. Hvordan har din prosess vært? Jo, da kan vi gå enda litt mer detaljert. Altså når jeg, hvis jeg tar min etter 7 år, så hadde jeg veldig stor familie. Det var to, mamma og pappa hadde vært i vektskap først, og så gifta de seg stort i meg. Så da var jo to søsken på hver side, jeg var veldig mye folk rundt meg. Men det ble skilsmisse når jeg var 4-5. Da opplevde jeg splittelse, og det at mamma og pappa da bodde i Oslo, og
mye lenger på bondeland, da. Det de to verdenene, at jeg måtte forholde meg til det. Den dualiteten gjorde at jeg følte, hvis jeg skal sette et ord på den perioden, så må det være to verdener, altså uttrykk. Ja. Dualiteten, ja. Ja, den dualiteten. Så det som skjedde da når jeg var 7 til 14 år, det som ble konsekvensen av det, det var at, eller først kanskje det var skjedd, da var det også mer flytting, og da også enda mer to verdener. Og da lagde jeg nesten to personligheter som passet inn der og passet inn hjemme, hos mamma og hos pappa. Altså jeg begynte å lokke meg og bli hard, for jeg følte at verden tørte å være så naken. Så da jeg ble 14 til 21, også når jeg var 7 til 14, så følte jeg meg litt som et offer. Jeg følte at verden skjedde mot meg. Altså skjedde meg. Verden skjedde med meg. Deg, liksom. Jeg hadde jo null kontroll på hva som skjedde rundt meg. Det var de voksne som bestemte alt der. Så 14 til 21, så var det også mer flytting og altså separasjon, svik og vonde kjærlighetsforhold, og da gikk jeg inn i en sånn opposisjon da. Hvor jeg da i stedet for å prøve å få folk til meg, da heller frastøtte. Så også som en forsvarsmekanisme. Og det som skjedde i slutten av den perioden, da jeg var 19, det var at jeg fikk et sånt kjempetens i veien, så jeg kunne ikke gå. Og da ble det jo til at da når jeg var 19-20, så var jeg i depresjon og kunne ikke gå, og ble da senka ikke egentlig. Og da opplevde jeg at, ok, nå har jeg kjørt meg så langt ned i det svarte hullet, og det jeg gjorde på slutten der, det var å akseptere at sånn var jeg, og sånn hadde jeg det, og det var helt forferdelig. Men jeg aksepterte det, at sånn var jeg. Og det var i slutten av min periode der, så da når jeg gikk ut i den neste perioden, jeg var 22-28, så hadde jeg jo snudd fokus fra å tenke veldig, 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 veldig mye negativt. Så hadde jeg opplevd selv at jeg styrte mine tanker ved å se hva jeg fokuserte på. Og ved å fokusere på noe ikke negative, og at alle var dumme med meg, og det var den som skyld, den som skyld, den som skyld, den som skyld. Så også det å være inne i legesystemet og sykehus og se at de kan ikke hjelpe meg, det var jo et sjokk. Og da når ingen kunne hjelpe meg, når jeg da var helt sinnsynlig, så måtte jeg igjen da henvende seg til meg. Og tenke, ok, da kan jeg bare enten bare gjøre slutt på det. Men da som jeg er, så føltes det som et nederlag. Så jeg må ikke helt det her. Så da valgte jeg å prøve noe annet jeg hadde ikke noe kake. Og da var det da jeg begynte å fokusere på de positive tingene. Og da klarte jeg å komme meg opp nok til at jeg da kjente at jeg begynte å kunne takle da den fortiden min på en helt annen måte. Jeg tørte å ta opp disse tingene og riste til det og lyse litt i skyggen. Ja. Ja. 22-28, da møtte jeg jo mannen min. Når jeg da hadde akseptert meg, så møtte jeg jo en da som ikke så aksepterte meg. Feil. Og da fikk jeg jo den hverdagen jeg da aldri hadde hatt, den der med jeg ville ha det sånn kjempedrasjert og kjedelig, for jeg hadde hatt nok action, følte jeg. Så hus og barn og gift og dette vanlige kjernefamilielivet som jeg aldri har sett nå. Så der fikk jeg liksom gjort opp for det ønsket jeg har skapt mellom meg også da, så fikk jeg det ønsket. Og det som skjedde da i 28-35, nå er ikke jeg ferdig med den fasen, men det som skjedde da var jo at de drømmene som jeg fikk ønske om når jeg var liten, de er nå gjort opp, eller de har jeg klart, sjekk.
Så det som, og jeg har rydda en veldig mye skygger og fortid, og være ikke nag, eller er ikke bitter, eller noe sånt. Ikke det hele tatt, for jeg har forstått de menneskene rundt meg sitt perspektiv, da. Ikke at jeg fullstendig ferdig med det, for det vil si av det, så jeg jo ikke det. Men det ikke så, det ikke vondt, da. Det ikke sånn at jeg liksom har lyst til å ligge ned og dø. Mm. Så det som skjer nå, det som skjedde da, det var at jeg våkna. Mm. Mm. Rett og slett. Og nå har jeg da, nå begynner jeg på min, hva jeg kom hit for å gjøre, tror jeg. Og det da, hvis jeg ser på det systemet, så har jeg da tilpasset meg. Jeg har vært en annen prøvd å tilpasse meg andre. Jeg har da prøvd å tilpasse meg systemer og alt det der, men jeg har alltid endt opp med å kunne stole på meg. Men det har vært veldig fryktbasert for meg å vise hvem jeg er til alle. Så i mitt hode så er det det jeg gjør nå. Mm-hmm. Å være autentisk, å være meg overalt, å være meg her på videoen, å være meg på jobb, å være meg overalt i lik i forhold til den menneske jeg prater med. Ja. Jeg tror jo at vi to har egentlig samme målet, på en måte har vært det samme, men vi har to helt forskjellige utgangspunkt, helt mye tatt. For i min 7-års syklus i tillegg, så i... Jeg var vel 20, så var jeg inne i en kjempedepresjon som varte et års tid. Det gikk utover høyskole og utdannelse, og det syns. Det syns i papirene mine. Men det vel nok ingen som har plukket det opp noe annet sted enn kanskje der, da. Og jeg som på en måte har startet på nytt og prøvd å skape ny vennskap og gjøre de tingene, har jo også gjort meg avhengig av andre menneskers energi. Jeg har vært tilpasset med andre, og bli andre energi er vel egentlig det som jeg snakket mye om. Ja. At jeg har gått... Kopiere, rett og slett, og være en people pleaser som tilpasse meg andre systemer. Og jeg har jo hatt, fra jeg var 11-12, så har jeg hatt kjæreste lange forhold, helt fra den gangen, over flere år, og vært en del av den familie, og fått lov til å være i en del av grupper, da. Men det året som jeg gikk inn i en kjempedepresjon, så skilte mamma og pappa seg, og pappa gikk til seg på nytt. Min beste venninne flyttet ut av den dine bodde, så da ble jeg plutselig alene. Så da gikk jeg, og det var slutt med min kjæreste var sammen med i en 4 års tid. Og jeg gikk inn i kjempehull for at jeg var alene. Og å være alene for meg, det er stilsam. Men så endret det seg etter en stund, for jeg fant ut at det var to valg der også. Enten bo i den kjelleren og i mørken. Hvor gammel var du da, hvis du ser på, var det slutt? Som regel så går det jo ordentlig ille i slutten av en prosess. Ja, da var jeg 20, så det er jo i overgangen. Ja, da 21, da er det ny prosess. Ja, da er det ny prosess. Og når det på en måte, jeg måtte jo ta et valg. Og det var litt sånn, enten så må du finne på noe lurt, eller så må du gi opp. Og jeg er ikke den typen som gir opp. Så da måtte jeg på en måte finne en ny strategi, og dans har jo alltid vært en del av livet mitt, og det har jeg på en måte brukt mye for å få meg i dans og sang, få meg i godt humør igjen, da. Men så kommer neste periode, hvor jeg da også flytter. Og så brukte positivt fokus, ja, for å komme deg opp av hullet. Ja, veldig, ja, bruke det, noe jeg elsker å gjøre. Og jeg kunne jo ikke gå, så jeg brukte film og bøker og komedier, og jeg fjernet alle sånne... Bare, jeg leste ikke krimromaner engang. Jeg måtte bare vekk fra alt. Ja, bare pluss. Ja. Ja, neste periode... Så ikke nyheter. Neste periode så flyttet jeg jo til Oslo, og begynte helt nytt der også. Og hadde lyst til å egentlig jobbe mer med sangen, men... Jeg hadde ikke der inne likevel, men jeg fikk lov å begynne med foto. Jeg ble da sammen med en mann
som utfordret meg på å gjøre det jeg har lyst til å gjøre. Jeg hadde aldri hatt lyst til å bli fotograf, men det var liksom ikke et alternativ. Man kunne ikke bli fotograf, det var et måte ble jeg fortalt da. Men så valgte jeg det og fikk kjemperespons og veldig mye fine folk rundt meg. Jeg hadde annet nytt nettverk igjen. Og så gikk det en periode, og da var jeg vel 28, så da var jeg over en ny fase, bruker det? 27, 28. Så ble jeg skikkelig utrett, ordentlig utrett. Det gikk på en kjempesmell. Så du begynte prosessen din med å være utrett? Nei, ja, men kanskje det akkurat overgang med avslutningen, et eller annet sted. 2007-2008-ish. Det skjedde ganske mye i 2007. Det var en del opplevelser som jeg ikke var forberedt på. Og jeg gikk inn i en ny depresjon. En skikkelig utbrent periode. Og løsningen min måte på det var å frigjøre meg fra absolutt alt. Jeg gjorde slutt med samboeren, som har vært sammen i mange, mange år. Og jeg visste at det handlet ikke om han, det handlet om meg. Jeg måtte frigjøre meg fra det forholdet, jeg måtte frigjøre meg fra det å ha egen leilighet, jeg måtte frigjøre meg fra jobben min, jeg måtte frigjøre meg fra alt. Så da sto jeg helt alene igjen. Og da brukte jeg trening, bevegelse og dans igjen for å komme meg opp igjen. Opp igjen. Og sette stikker den fingeren i jorda og bare, hva skjer, hva er det jeg vil på? Og da går det jo igjen da, at fra å være en gruppe og være andres energi og ikke være seg selv, det er det på en måte kanskje det... Da blir du dårlig. Da blir jeg dårlig når jeg gjør for mye av det, hvis jeg ikke får være meg og tør. Og det har noe med at jeg har aldri tørt å sette grenser. Jeg har aldri tørt å si fra på ordentlig hva jeg egentlig har ment. Jeg har vært en sånn som følger med på lasset, ja, det er greit for meg. Veldig sånn tilpasselig da. Men det har jo også satt meg en del kjipe personer, hvor jeg burde ha satt fra. Men hvor ubehagelig å si fra er så ubehagelig at man får veldig unngå det. Så nå føler jeg jo at etter den perioden så flyttet jeg jo igjen til mitt sted. Og satt opp en ny jobb. Og nå er jeg jo inne i det siste året i en syklus. Og nå er jeg jo fri her i dagsdata den uka her. Så er jeg faktisk fri igjen, enda en gang, så står jeg alene, uten depresjon den gangen her. Så mye sterkere enn før. Fra å ha vært i et forhold i en gruppe, i et nettverk, så har det vært en ganske stor, dramatisk opplevelse der også. Men jeg hadde vært så heldig å ha en dame her som visste hva slags... Da kom jeg i faren din. Faren din som visste hva slags spørsmål du skulle stille for at jeg skulle på en måte skulle takle den prosessen her. For nå er du jo klar over det, og ja. Det som... Altså, nå velger du vel ingen som da er totalt avhengig av å miste deg selv igjen? Nei, nå har jeg jo skjønt det, at det er jeg som skal leve mitt liv, det er jeg som skal ta avgjørelser for meg, det er jeg som skal få min energi. Nå begynner jeg å skjønne hva som er andres energi, da. Hva som er andres humør, hva som er andres følelser, og andres meninger, og hva som er meg. Å finne den, og differensiere det, er kjempedeilig. Og jeg tør. Jeg er ikke lenger redd for, men det ligger jo også med at jeg stoler på universet. Jeg stoler på at det finnes noe som er større, som hjelper oss og guider oss til å ta de riktige valgene. Jeg er veldig tilhenger av The Law of Attraction, loven om tiltrekning. Og jeg har sett det i praksis flere ganger, og jeg har sluttet å skylde på alle andre. Jeg skjønner at det er ting jeg skal lære på veien, som jeg ikke har oppfattet. Og det er vel også en del av denne 7-årsprosessen, at hvis du ikke skjønner det første gangen, så får du det en gang til i en annen forkledning, og skjønner du det ikke da, så får du det enda en gang, og det blir større og større og større. Helt til du tvinger såpass langt ned, kanskje, at du må bare skjønne det da. Du må forstå det. Og det gjør man stort sett. De fleste får jo den der litt sånn, yes, når du kommer ut på andre siden. Altså man kan jo holde dette gående, men jeg tror ikke du blir sånn veldig gammel av det. Du blir ikke 120 da? Nei, jeg har jo også tenkt litt at hvis man på en måte til stadighet går på den samme smellen, så blir man å bli syk. For man klarer liksom ikke å være lykkelig da. Hva er det livet prøver å fortelle deg, egentlig? Mm. Det er det samme med meg. Jeg
jeg forstod jo at jeg nå trenger andre. Mm. Jeg kan ikke være alene. Jeg ønsker jo ikke det. Ja, jeg veldig sterk I meg og har... men det ikke det at jeg ikke trenger andre. Nei, for det stor forskjell på å være andre, sånn som jeg har vært, og være andres energi og være avhengig av andre, kontra det å ikke trenge noen, ikke ha noen beviser. Man må finne den middelveien da, hvor man kan være seg selv og være seg med andre. Mm. Og ta imot. Og ta imot. Og gi selvfølgelig, det jo... Ja, ja. Men det ofte lettere å gi enn å ta imot helt inn. Jeg ser jo at jeg har vært veldig flink på å følge seg selvfølgelig. Og gi, men når det kommer til det å ta imot, så er det... Det vil jeg ha det. Ja, jeg har en video på det, men det føles litt sånn kjeitet på, hvordan gjør man dette liksom? Men det tror jeg det en god øvelse, og det merker jeg nå at når noen vil gi meg noe, så prøver jeg å åpne opp og være bevisst flinke på at på hva slags følelser gir meg. Og det føles godt å kunne ta imot når jeg tar opp en dette. På den måten som det føles godt å få lov til. Og da ser vi hvor forskjellige våre veier men der vi jo egentlig sammen. Ja. Ja. Det å ta imot og... Jeg synes ikke store på andre eller noe sånt, men og det å ikke være redd for at vi skal såre deg, da. Ja. Det det jeg har vært. Men det går greit det også. Jeg tåler det også. Ikke sant? Om de gjør det, eller om jeg blir lei meg, eller... Ja. Det bare følelser. De ønsker å bli ført. Man dør ikke av det. Nei, og det nok, hvis man ikke klar over det, så det veldig lett å undertrykke følelser, og på en måte stoppe de. Men det jo da, tror jeg... Da følelser fine, for da blir de større. De blir større, men det kanskje da at man blir syk, eller får utviklet sykdom. Så det å, hvis man en depresjon, være i en sorg, da, føle det helt gjennom, tillate seg å gråte, tillate seg å være helt nede, kjenne på det, og kanskje til og med kjenne på at det ubehagelig, men det... Ja, sånn som jeg sa i den kjelleren da bodde jeg I kjelleren. Ja, her sitter jeg da. Ikke klarte jeg å fullføre videregående, fordi jeg var for mye borte. Ikke har jeg noen nære venner som her. Ikke kan jeg gå, så jeg kan ikke bli noe. Jeg bare fullstendig aksepterte how crappy life is. Jeg tror det I det sekundet du aksepterer at nå det så indelig crappy, og man, det så og hva gjorde du forrige uke? Nå, liksom. Hva gjorde du forrige uke før det resten av? Da satt du da godt ned I møkka, og så bare... Og bare, her sitter jeg, 35 år gammel, ingen mann, snart, nesten ikke noe hus, ikke noe jobb, ingen verden, altså jo da, nå... 250 på konto. Ja, det alt sto I null da, nullstilt. Men så tenkte jeg, ok, nå, det her noe, nå det min tid å forstå på en måte hva jeg skal. Fordi nå var det ikke noe skummelt. Nei, men likevel så hadde du jo en ro. Ja, roen var der. Litt selvfølgelig angstfylt når du ser at du har 2,5 på foto, men det kommer ikke inn en krone på den veldig lenge. Og da switcher man jo da. Ja. Jeg også switcher jo mellom Eira som 14 år og 6 år, og plutselig så jeg, ikke sant? Men, nå kan jeg se at jeg gjør det. Jeg står og ser at, Eira, nå reagerte du sånn, og det jo fordi at jeg gjenkjenner mitt eget mønster. Jeg går ikke inn I det ut og bare tenker at det andre som slemme med meg, eller ikke sant? Jeg ser det, åja, nå opplevde jeg det, det var jo ikke noe der. Hva skal jeg lære her, alltid det første spørsmålet, hva det jeg ikke ser? Ja, å ha det der læringsperspektivet, det ufattelig deilig. Og hadde de tingene som på en måte har treffet meg nå skjedd for 3 år siden da, når vi to bonda veldig, så hadde jeg pekt på verden og sagt at nå han gått fra meg, og nå har han gjort sånn og sånn, og så har de gjort det, og så står jeg her, og så ble det ikke sånn, og så skyldt alle andre på hvorfor skjer ting. Men nå, 3 år etter, når det faktisk skjer, så kan jeg stå med ro og si at ok, nå det et skift I livet mitt. Jeg tar det mot åpne armer. Jeg gleder meg til å se hva som kommer, og jeg vet at det ikke det beste for meg. Så, og det å tro på det, og ha den roen, det fantastisk deilig, altså.
Jeg syns det. Og folk tror sikkert jeg er klin gæren. Og det skjønner jeg. Det er nok mange som tror vi er klin gæren. Halvparten av meg tenker jo hva i grevskeien er det du driver med nå, Orten. Men, nei, jeg har tro altså. Det ordner seg. Altså, går det ikke den måten du har prøvd på en stund nå, så prøv, ikke bare juster litt grann i den retningen, men snu rumpa til å gå andre vei. Prøv noe helt motsatt. Det er en grunn. Det, altså, livet skal ikke være... jeg grøsser jo av sånne... ja, nei, man må jo liksom akseptere, ja, sånn er livet. Altså, da får jeg liksom være smatt, ja. At man skal forvente at alt er dumt og noe kjipt. Det er ikke sånn det opprinnelig skal være. Og mitt beste verktøy og beste tips er jo at hjertet og følelsene er for meg en målpinne. Føles noe bra, så er det riktig. Føles det skurrete eller dårlig, så er det feil. Og nå er jeg konsekvent brukt den pila hvor ting skurrer. Greit, da må jeg gjøre det annerledes et annet sted. For hvis jeg har to valg for eksempel, så går jeg inn i... Jeg tar det ene valget, hvis jeg står noen middag, så tenker jeg at jeg skal gjøre det eller skal gjøre det. Så går jeg inn i det valget, inne i huet, og så tenker jeg, ok, hvis jeg hadde gjort det, hvis jeg hadde sagt ja til det for eksempel, så hadde det føltes, og da vet kroppen min en gang hvordan det føles. Da kan jeg forklare deg hvordan det føles å være i den situasjonen. Og så går jeg ut av den situasjonen, og så går jeg inn i den andre situasjonen, og kjenner, ok, hva ville livet mitt vært hvis jeg hadde valgt det? Og så kjenner jeg på det. Og da kjenner jeg jo forskjell på den følelsen jeg hadde der, og den følelsen jeg hadde der, og så velger jeg utifra det. Ikke utifra her. Ikke hodet. Utifra her. Hjertet. Så hodet er basert på all den dårlige erfaringen min. Så hun kan jeg ikke stole på alltid. Alt man har lært og har programmert seg selv til å være i løpet av skoletid og oppvekst og alt som er. Det er ego. Still spørsmål. Er det sant? Har man oppfattet det riktig? Er tankene på en måte riktig som tenker? Det ligger mye i underbevissthet nå da, som vi ikke er klar over. Så det er jo det vi ønsker å jobbe med. For å bli så best som vi kan. Og ja, men også noen sier, det kan jeg også mene. Når er det? Ja, det ender jo ikke, ikke sant? Nei, det gjør antageligvis ikke det. Men, og det kommer igjen og igjen og igjen. Nei, det gjør ikke det samme, kommer ikke igjen og igjen. Andre perspektiver av det kommer igjen. Så hvis du ser på, ikke livet ditt som sånn at nå er jeg ned i den dalen igjen, og så kommer jeg opp og så går jeg ned, samme problem. Men se for den spiral som går oppover i stedet, og så er sidene av veggen er den tematikken. Så går du faktisk oppover, du bare lærer en annen perspektiv av akkurat den situasjonen. Så da når jeg får noe tilbake igjen i livet mitt som jeg allerede har taklet, så tror jeg da er ferdig med, så tenker jeg, ok, da var det ett lag til jeg ikke hadde forstått. Og det er mange lag i den spiralen, ja. Du kan også se på det som en løk. Du skreller deg lag for lag for lag av de samme. Men en løk ender om. Ja. Bra, den er uendelig. Men det samme er jo med, at det følelsene blir, altså, det blir mindre og mindre vondt, eller det blir mer og mer greit å ha det vondt, så man vet at man ikke dør av det. Ja. Og i det jeg synker inn i følelsen og har lyst til å kjenne på den og ta og finne ut av hva det er, så forsvinner det så fort. I stedet for, nei, jeg vil ikke føle på det, jeg vil ikke føle på det, så bare... Nei, for da blir det mer. I de sekundene man mottår det, da, og ikke har lyst inn der, så blir det mer. Det er å tillate det å gå igjennom. Jeg kan også nevne det at når man er ung, så føles følelser veldig mye vondere og større og overveldende enn når man blir litt eldre. Og det er jo på grunn av spiralt, fordi man har vært gjennom ting tidligere. Ellers så er det erfaringsmessig. Ja, ellers så kan det være at voksne mennesker stenger av, ikke tør å føle. Ja, mens det barn, er veldig skummere. Barn. Men at barn liksom er mer følelsen og ikke har lært seg å pushe det ned. Hva synes dere? Prøv prosessen, skriv til oss, eller gi oss temaer. Vi synes det her er kjempegøy. Yay. Lykke til! Lykke til. Ha det! Fist, fist!